Med bare hendene forsøker frivillige og politiet å grave opp mennesker dekket av aske og slam i en landsby på øya Java. Enorme røyk og askeskyer tvang folk til å rømme for livet. Vulkanutbruddet i Indonesia har så langt kostet 14 mennesker livet. Det er fortsatt flere savnede. De fleste døde fordi de ble begravd av aske og stein. Mange har blitt brakt til sykehus med brannskader og lungeproblemer etter å ha pustet inn aske og røyk. Lørdagens utbrudd har ført til at 11 landsbyer har blitt begravd under asken. Jumlah pengungsi kurang lebih 350 orang yang ada di balai desa Penanggal ini. Terdiri dari desa Curakoboan dan Kajar Kuning. Untuk kebutuhan logistik yang dibutuhkan para pengungsi diantaranya pempes, obat-obatan, dan vitamin. Giftige gasser og sammenraste veier gjør redningsarbeidet vanskelig.